Sykehusklovnene skaper magiske øyeblikk. Ole Gjekstad, det begynner å bli en vane det her å gå opp dit og bare ta imot og ta imot. Ja, det gjør vel kanskje det, men det er like stas hver gang det. Det er alltid gøy å vinne NM, og nå var det ikke nok veldig stille her i dag, men det er alltid gøy for det. Gro Hammerseng, du var ikke med og spilte i fjor, var det art? Var du det? Det var jeg. Du var med og spilte. Jeg var ganske sånn stor bidragsyter i fjor også, så det ble litt sånn snurt nå. Ja, det er det som har surret, men du begynner å bli vant til det her du også. Hvordan er det å være i Spektrum, slå Tertnes og få en sånn? Nei, det er veldig stas det altså. Jeg skulle ønske at vi hadde klart å skape litt bedre stemning i hallen her i dag, for det synes jeg en NM-finale fortjener. Men vi får spille enda bedre, så det blir litt mer å dreise på det. Enda bedre, ja, for det ble jo bare 8 mål seier til slutt. Men du ga mye bank, og du gjorde i hvert fall det du kunne for å få opp fyr i teltet. Ja, altså jeg har jo hatt en lang kamppause, så jeg var litt spent på hvor vi egentlig sto. Det er jo litt annerledes med de som har vært av gård og spilt med landslaget. De har vel kanskje fått sin dose håndball. Men det er veldig gøy for oss som har hatt lang pause. Landslaget. De har vel kanskje fått sin dose håndball. Men det er veldig gøy for oss som har hatt lang pause.